Det blir dritfett å studere på Bali. Ja, Sermann, jeg trenger en hvileår nå etter russetid, ass. Til alle reisende. På grunn av signalfeil blir det buss for tog de neste 7 årene. Billettkontroll? Ja, det blir 900 kroner. Tast totalbeløp på kode. Unnskyld, hva slags strømleverandør har du? Ikke mobiloperatør. Leser du Aftenposten? Liker du krill? Hei, har du smakt brunost på tube? Og Norge har gått på et smertefullt 6-0-tap hjemme mot San Marino. Dette lover ikke bra før den vanskelige VM-kvaliken borte mot Jan-Mayen. Jeg har fri hver mandag etter at jeg ble utbrent. Jeg ble sykemeldt ut året, ja. Etter jeg fikk påvist strålallergi. Førstemann til åpent bakkeri. Da skal vi til Norges mest spilte låt for tiden. Vi snakker selvsagt DJ Broiler, Omega-hitten. Det gøy å være drita, men gøyere å pule. Det gøy.